forskjell på første og andre verdensrekord? 3 meter, cirka. Slik beskriver Johan Remmen Evensen forskjellen på første og andre verdensrekord. Hans kanskje største prestasjon var å omstille seg etter det første monsterhoppet. It's not something you're practicing on every day. So I just had to go for a walk in the woods and not think so much about ski jumping and and I tried to just forget the whole thing and start over again. Verdensrekordholderen er proppfull av selvtillit. Vi er nok oppe imot en smertederskel fra bakken der til holdet, men med helt optimale forhold så tipper jeg at det går an å hoppe et par meter lenger. Hvorfor ingen i verden flyr bedre enn Evensen, er det mange som ønsker å vite. En av de beste tingene mine er at de er flinke til å bevare farta. Den farta vi har som vi får i tilløpet, den er flinke til å bevare med meg ute i hele svevet, og så ja, jeg er flink til å skape en stor, bred flate å fly på. Nei, det er måten han fører kroppen sin på, måten han føler lufta på. Og i tillegg så er han tøff. Veldig, veldig tøff. Jeg synes det er helt konge. Og når det er noen som tar verdensrekorden, at det er en nordmann igjen, det er kjempekult. Og at det er på hjemmebane, det er enda bedre. Og at det er Johan, det synes jeg er fortjent. Så grattis, Johan! Jeg visste allerede før at Johan er en sterk guy, men jeg trodde ikke at han er så sterk. Nå venter en utfordrende natt for Evensen. Jeg har et veldig godt sovehjerte, men i natt tror jeg det blir tøft. Okay. Nei, det er enten eller. Enten så kommer de til å ligge lysvaken, eller så kommer de til å sovne klokka 9 i kveld.